Hjertelig velkommen tilbake, kjære internett, til siste episode av Karl spiller Clouded Heart. Nå er vi i gang med aller siste kamp mot selveste Aditya, altså denne damen som er bak alt som har skjedd av negative tulleting i hele spillet. You poor misguided fools. Don't you see? This is the only way. This is our only redemption. Lower your weapons. Come and join me in eternal sleep. Men nei da, nå skal vi slåss. Aditya er jo ganske vanskelig å banke. Hun har veldig mye liv, og angrep som er relativt skumle og farlig. Så vi må rett og slett bare heale hver eneste runde, litt sånn som vi gjorde i kampen mot Zeon for en stund siden. Det er noen episoder siden, det nå. Det er ikke så mange episoder siden, men ja. Så nå gjelder det rett og slett bare å holde seg i live og angripe så mye som overhodet mulig. Som i forrige kamp, så holder vi oss til standard attacks. I og med at vi er max level og har de beste våpna, så er det som er mest effektivt. Det kan selvfølgelig diskuteres om jeg burde gjort special skills enda sterkere mot slutten av spillet, og det burde jeg helt sikkert gjort. Men så langt tenkte jeg ikke da jeg var 17 år og lagde dette spillet. I witnessed the Alena War of 100 years ago with my own eyes. Innocent men and women, young and old, slaughtered like animals over one man's lust for power. Tell me, could you have looked into the eyes of those victims and told them their world had not betrayed them? Ser vi Aditya prøver å få oss på hennes side, men vi slåss fortsatt. Her skal vi ikke la oss brekke av noe prat på noe som helst måte. Denne tegningen av Aditya er det heller ikke jeg som har laget. Men nok en gang så var det en tegning som jeg synes var ganske fin. Sånn til tross for at den er veldig lavoppløselig. Det er ganske store begrensninger på hva slags oppløsning du kan ha i RPG Maker, et program som jeg lagde spill i. Men jeg synes det er noe fint og mystisk med den tegningen der, så jeg valgte å basere Aditya på den, egentlig. Og nok en gang så er den selvfølgelig fri for bruk, så det er ikke noe jeg har stjert fra noe sted. Men jeg vet ikke hvem det er som har tegnet den. Men, ja. Oi, der skippet jeg litt fremover. Jeg tror hun sa et eller annet med I fell in love. It was centuries ago. He was an Empyrean knight, loyal and kind, who never harmed a single living being. I watched him every day from here inside my crystal prison. Then, do you know what happened? He was fooled into marrying a selfish, manipulative lady and lived out his days in utter misery. Not only was I unable to reach out and touch my beloved knight, but I had to watch him doom himself to a fate he did not deserve. I could have saved him. He could have saved me. Nok et forsøk på prat fra Adityas side. Og vi fikk en critical hit. Det er alltid veldig bra. Det gjør vi sånn cirka 3 ganger så mye skade, så det er jo awesome. Men ja, dette her går jo fremover. Vi har ikke hatt noen problemer ennå. Nå er vi jo veldig forsiktige med at vi bruker healing hver eneste runde. Men det er rett og slett fordi av og til så bruker Aditya et ganske kraftig angrep som sender oss ned i liv ganske hardt. Så jeg tror ikke vi har brukt det ennå. Så det har vært flaks. Men i tilfelle vi bruker det, så fortsetter vi med healing. Rett og slett fordi det er det eneste smarte å gjøre i denne situasjonen. Armageddon's Call. Det er et av de bedre angrepene hennes. Skal vi se. Harmonia. Decades ago, a young girl caught my eye. A sweet child that reminded me much of my past self, innocent and kind. Do you know what happened to her? She was chased up into the mountains by a pair of boys who wanted more from her than she wanted to give. Terrified, she ran from them, stumbled and fell off a cliff. Her life was instantly stolen from her, and those responsible were never punished for their horrible sin. Last year, those 2 disgusting boys, now disgusting old men, were the first 2 human beings my vultures murdered. Ja. Det er ikke koselige historier hun forteller, men det er da altså ikke heller hensikten hennes her. Aditya er jo en person som har mistet all tro på menneskeheten. Enkelt og greit, og føler at den eneste måten man kan... Der har vi kanskje det kraftigste angrepet hennes, ja. Det var ikke så ille som jeg trodde, faktisk. Men
Hun mener altså at eneste måten å redde menneskeheten på er å utslette menneskeheten. Og det mener jo ikke vi, så derfor slåss vi, enkelt og greit. For dere som ikke så forrige episode eventuelt. Så det er litt det som er backstoryen her. Men veldig lite av dette her kommer til å gi noe mening hvis ikke du har sett i hvert fall de siste få episodene. Så if you're just joining us, det er fint det er smart å se tidligere episoder også. Anyways, why do you persist? Why won't you accept the death you so desperately need? There's no denying the world can be a horrifying place, and there are times when I think that's all it is. Det er Marth som snakker. But that's what makes hope such a powerful thing. What keeps us going is mankind's never-ending faith in a brighter tomorrow. But faith isn't all we have. We'll show you we have the will to change. We will build that tomorrow, and we will prove you wrong. Det skal vi. Så absolutt. Det er litt utradisjonell Final Battle-musikk dette her, men jeg elsker den musikken her. Den heter egentlig Matoya's Cave fra Final Fantasy 1. Jeg synes den er kjempefin. Det er noe litt magisk og mystisk med den musikken her. Jeg er kjempeglad i den. Så det er mulig det er jeg som har rar filmsmak. Musikksmak, det vet jeg for så vidt at jeg har. Men jeg synes den musikken her har en veldig spesiell og veldig fin skjerm. Og der rundet vi sjøen klype med Cloud og Heart, dere. Da var det over. Da får vi se slutten, hva som skjer. What irony. I followed this path for 500 years and now I'm defeated by a child. Is this my punishment for being wrong all this time? Have I only brought deeper misery upon myself? Hey, it's not completely impossible to understand your point of view, you know? Spare me the sympathy. I'm your enemy, a threat to your very existence. Marth, Catherine. Within you shines a radiant light, unlike anything I've ever seen before, one that conquered even my malice. I will keep my word. The worlds that I have torn asunder will now return to one. Return to one? All that I ripped apart will be merged together again. Time, history, even people. How will that work? Simply put, it won't. The worlds are no longer as similar as they once were. Therefore, one timeline must erase the other. One must be dominant. The era I created was one of fear, of suffering, with the Nightwings feeding upon it like parasites. Therefore, I will use the last of my strength and my life to make your world, your peaceful era, the dominant one. You mean you'll... It is the only way. Then, what will happen to everyone living in the other world? They will again become one. Their memories and emotions will simply be overwritten by those from your peaceful world. In other words, the world that I manipulated will never have existed. You three are originally from the peaceful world, thus you will remain unchanged by this. However, I'll forget everything. My time with the Nightwings, my departure from Aethera, and my journey with you. I fear even the strongest of memories are unlikely to survive. Well, then I'll just have to accept that. Scarlet. There's no time for goodbyes. Time is merging as we speak. Go! Return to the portal immediately. Thank you. Whiteness. This sensation. This warm embrace. I can feel it. I'm fading.
father. Og der har vi løpt av gårde tilbake til inngangen, og nå ser vi at den andre portalen til vår hjemmeverden den som aktiv. Well then. I guess this is goodbye. Scarlet, I'd like to say that I'll miss you, and that I'll never forget you, but I guess that isn't a promise I can keep. Either way, we'll find you. Even if you forget us, we won't forget you. We'll come visit you sometime. He's right. I will make you remember. We won't stop nagging until you do. Agreed. This is not our last meeting. My friends, Marth, Catherine, Lionel, have seen and done a lot of things these last few years. Many of them I'd like to forget. But I want you to know that my time spent with you, it truly... Scarlet! Og der rakk ikke Scarlet å si det hun ville si. Da får vi se hva som skjer videre. Everyone, let's go home. Her ser vi Lionel tilbake i Pangaea for første gang på veldig lenge. I hvert fall sin hjemme-Pangaea. Kommer det en fugl som han sender av gårde. Kanskje med et brev eller et eller annet. Det er ikke så lett å uttrykke det med sprites, men dere kan jo bruke fantasien. My home. It's been 7 years. Back then, the time that I was the happiest. I cannot go back and face it just yet. Not while there are still promises left to fulfill. I swear, when I have achieved what I set out to do all those years ago, I'll return to you, Lillian. Perhaps then I'll be worthy of your love once again. Until then, I trust you'll take good care of her, my son. Et lite farvel fra Lionel, altså. Her har vi mammaen til Marth, som nå omsider skal bli gjenforent med sønnen sin. Hun er ivrig, Marth er litt skeptisk. Som det ofte er med foreldre og barn. Og her har vi selveste Kieran, som på en merkelig måte fikk et ønske om å besøke Pangaea og Catherine, til tross for at han ikke husker noe av det som har skjedd i spillet. We spent so much time hiding from each other, you and I. But now, those days are over. I now understand the burden you were carrying, all alone for so many years, and how much our journey together lightened that. I'm truly grateful you finally let me in, that you've trusted me and given me a chance to know you, maybe even heal you. But what I still haven't told you is that you've been healing me too. Someday, soon, I'll tell you my story, Marth, and I know you'll listen. Her har vi Scarlet. Ah, there you are. How are the repairs coming along? Well, they were a bit slow at first, but things are progressing nicely. You can tell people are much more motivated now. Excellent. Give my thanks to the others. Oh, we should be the ones thanking you, ma'am. Had you not started the Aethera Restoration Committee, this town would still be in ruins. Well, I can't take all the credit for that. Anyway, we'd best get back to work. Am I doing alright, Lucas? It is thanks to you that I've made it this far, because you believed in me. I'll never forget your words that day. You taught me the importance of hope, and now the dream that you and I shared is soon to be realized. Now, once the restoration is complete, I'll have some other friends to visit. Marth, Catherine, Dion, my time spent with you, it truly changed me.
Ja, dere leste riktig, eller hørte riktig eventuelt. Scarlett husker faktisk alt som skjedde i spillet. Og det er det en grunn til. En logisk grunn i spillet. Den er litt vanskelig å tenke seg til, men jeg har ikke helt bestemt meg om jeg skal avsløre det eller ikke. Fordi det er en sånn ting som er litt morsom for de som har følt absolutt mest med. And that is all. My story is over. With all evidence of our quest swept away like footsteps in the sand. But you and I share a memory of a journey that brought us together. Our hearts, no longer apart, have joined together to beat as one. And in your warm embrace, the many years of pain and loneliness seem like little more than a bad dream. A dream from which I have long awakened. Before I publish this book, I'd like to leave the last few pages for her to fill in. The one who made it possible for me to write this to begin with, who saved my once clouded heart. I think she might have some things she wants to say. Her kommer Catherine inn i huset til Marth. To all of my friends and to my dear Catherine, thank you. Forever yours, Marth Nuvola. The end. Det var Clouded Heart, dere. Rett og slett. Min hittil lengste Let's Play, og av mitt eget spill også. Dette har vært en både flau og morsom og spennende opplevelse for meg. Håper det har vært i hvert fall til en viss grad underholdende for dere å følge med. Her kommer det en liten melding. Congratulations on finishing the game. You have now unlocked the bonus room, where you can hear a few words from the maker of this game. Det er meg, vet du. And find out things you may not have noticed. You'll also find additional scenes that are relevant to the story, but didn't fit into the game itself. Would you like to enter the bonus room? Det skal vi gjøre. Det vil si, vi skal ikke utforske hele the bonus room, fordi mye av det er egentlig bare sprites av meg, som sier ting som jeg allerede har sagt i løpet av serien. Så det skal vi ikke bruke tid på, men det er spesielt en feature der inne som vi skal ta en nærmere tid på. Før vi gjør det, så vil jeg gjerne takke alle dere som har sett på, kommentert, liket og subscribet underveis i denne serien her. Jeg setter, som jeg har sagt før, veldig pris på det. Veldig, veldig hyggelig at såpass mange har hatt lyst til å se på denne serien her. Spesielt siden det er et spill som jeg har laget selv, og da er det selvfølgelig litt mer personlig. Så det synes jeg er kjempehyggelig. Det er jeg kjempeglad for. Jeg vil jo spesielt altså takke dere som har kommentert mest og best, skulle jeg til å si. Blant annet da X-Totoro og Kaja 4004. Masse kjempekoselige kommentarer. Veldig, veldig bra kommentarer. Dere har til og med skikkelig bra grammatikk, og det er ikke så mange som har på YouTube. Men ja. Og også Megapoo Smells, Miss Lunchtime, Slice for the Win, eller FTW. Kullekris Full, som har kommentert veldig lenge på veldig mange av videoene mine. Kjempehyggelig. Yogscast 33 og 32, tror jeg. Du har litt forskjellige navn. 979 Winner, 1 Fish Jelly, JK Rund 8. Det er mye sånn veldig kreative navn her. Kasper i Norge, som jeg lurer på om kan være inspirert av mitt brukernavn. I så fall, så er det kult. The Final Countdown 427. Norsk Let's Play, også kjent som Jonathan Mi, blant annet. Du har også kommentert lenge, så det setter jeg veldig pris på. Amund 098, og alle dere andre, som jeg ikke sier navnet på akkurat nå, men som jeg likevel er absolutt veldig glad i. Tusen takk for at dere har fulgt med. Subscribe.